ETV er gjort mulig av Tekvernland og Sønner AS. Gottfried Borghammer, forfatter og... hva er du egentlig mest kjent for? Det er vel egentlig Lende? Hos folk flest, er det ikke det? Ja, det begynner å bli skulpturene som har skapt en del interesse i byen. Du har kommet med den 15. boken din. Og jeg får gratulere deg med det. Ja, det pusset i går, jeg treffet en mann. Kjelleren har ikke gitt ut så mange bøker som du har, så du er den som har gitt ut de fleste Stavanger-bøkene. Nei, det er ikke dårlig. 15 bøker og en alder av 45 år. Hva tid kom den første? Ja, det var under krigen 1941. Og den ble gitt ut på Dreyers forlag. Og den dannet grunnlaget i grunnen for det som det nye. Altså den boken heter Fra spøk til alvor. Dette er den første boken. Og nå har jeg funnet ut at det er jo ikke noen som husker den boken lenger. Den forsvant, altså ble sendt til Oslo, hele opplaget, praktisk talt. Og dermed så var det ikke så mange stavanger som fikk se den i det hele tatt. Men så kom jeg på at det stoffet der kunne vi jo ta og trykke om igjen på denne måten. Men den første boken der var det spøk pluss alvor. Spøk, altså det veksler hele veien. Så tenkte jeg, nå skal jeg ta vekk alt det alvorlige, og så bare ta det morsomme. Og det er altså gjort nå. Derfor står det mer spøk enn alvor. Men første den utkom da helt i start på krigen, hvordan fikk du det? Ja, det var en ting med det. På den tiden var det ikke bøker, så kom det nesten i det hele tatt. Jeg skulle helst ikke skrive bøker da det skulle være streik for. Så det var behov for lesning antagelig. For et år efterpå så ga jeg ut en ny roman, og den ble utsolgt over hele landet. Bokhandlerne fra hele landet skrev inn og ville ha flere bøker. Jeg hadde bunker, men jeg kunne ikke. Så søkte departementet om å få mer papir, for det var rasjonert papiret. Og jeg fikk avslag i departementet, så jeg kunne ikke trykke den opp på et opplag. Så den boka kunne jeg ha tjent penger på. Mm. Men du fikk ikke papir til å trykke nytt opplag? Nei, jeg fikk ikke penger. Og kanskje var jo det godt også. Det var ikke noen storartig bok. Så den tror jeg ikke kom til å gi ut i reprise. Mm. Bok nummer 15, den har fått veldig bra pressemottag. Her ser vi artikkelen i Stavanger Aftenblad. Humoristisk intermesso. Og i R.A. Rogalands Avis, der har vi Gottfred med gullpennen. Og i bladet Mortepumpen, der har de tatt med hele forsiden. Og alle journalistene er veldig begeistret for dette. Det er noe som virkelig folk må kjøpe til jul, dette. Ja, etter min mening burde det være det. Men det er kanskje det at de andre bøkene der er det en del alvor i. Altså, den muntre tonen, den går igjennom det meste, altså, men selvfølgelig er det var ikke bare spøk når vi vokste opp i den vonde tiden med arbeidsledighet. Så det kunne ikke bare bli morsomt heller der, men det var ting som var viktige å få frem for efterslekten. Men det er det morsomme som har glede med mest å lage. Jeg har jo en del løgne bøker også. Den der om når jeg var på Interrail. Den er ganske artig, den boka. Og så er det alle kan snuffle. Det er bare løye på Stavanger dialekt. Så jeg har jo vært borte i det også, men en del alvor. Hva tid var det du sa du startet din skrivekarriere? Ja, jeg har det helt fra jeg var 12 år. Og der skal jeg gjengi noe som står i denne her nye boken. Helt fra jeg var 12 år hadde jeg planer om å skrive bøker. Allerede mens jeg gikk på Storhaug folkeskole, for ikke å snakke om Sankt Svithun middelskole, kontaktet jeg flere
Oslo forlag, og fikk seriøse svar, naturligvis negative, men likevel. I 1941 bestemte jeg at nå skulle det skje, i form av en samling av likt og ulikt, med andre ord en slags blandet drops, med noe for enhver smak. Derfor fikk boken titlen Fra spøk til alvor, med vekselvis humor og rørende realistiske skildringer fra livet, det siste gjerne med en viss brodd mot de mektige i samfunnet. Og der det selvsagt var min naturlige oppgave å ta i forsvar den svake parten. Egentlig er vel satiren den form som ligger best til rette for meg, og den har jeg vel fortrinnsvis styrket, både skriftlig og muntlig. Det har falt meg lett å se de humoristiske sidene ved tilværelsen, selv i pinlige episoder hvor jeg virkelig kunne ha grunn til å skjemmes. Den siste episoden hendte forleden dag, da jeg som syklist av forsiktighetsgrunner skulle stoppe opp for en bil i et veikryss i enden av Eiganesveien. Bilen fra venstre hadde stoppeplikt for meg, men for ikke å risikere noe uheldig, stanset jeg nå resolutt, men sindig og steg av sykkelen. Dermed kom jeg til å dreie styret på denne slik at den falt, og jeg med den. Verst var det at den høyre foten ble liggende så forkjært at jeg slett ikke kunne få den løs, og dermed bli i stand til å reise meg opp. Situasjonen var i høy grad tragikomisk. Biler la jeg merke til stanset i lange kolonner, men av hensyn til den sterke rushtrafikken i den tverrgående hovedgaten og nysgjerrigheten fra dem bak rattene, kunne alle medfølende og villige hjelpere i de forskjellige bilene, som rimeligvis måtte tro at den tilsynelatende ubehjelpelige oldingen i gaten enten var overkjørt eller hadde fått et illebefinnende og måtte fraktes til hospitalet. Endelig var det tre forskjellige pene, yngre damer som klarte å komme ilende bort til meg og spent spurte om jeg hadde vondt noe sted. Det benektet jeg som korrekt var. Men dere må være snille og hjelpe meg opp, ba jeg. Den ene fikk reist sykkelen, så jeg fikk løs foten, og de to andre dro meg opp i stående stilling. Ingen skade var skjedd, bortsett fra et skjult lite skrubbsår på venstre kne. Men jeg betrodde det hjelpsomme redningskorps at verst av alt var det pinlige momentet ved situasjonen. Det var så ubeskrivelig flaut, sa jeg, og det kunne de godt forstå. Komikken der jeg selv spilte hovedrollen var i høy grad oppmerksom på, hvis det bare hadde vært i en seriøs og morsom Chaplin-film, og ikke en forterende tabbe på en asfaltbedagt gate like før den eneste rundkjøringen på den eksklusive Egenesveien en kjølig sommerdag i år 1994. Ja, det kunne blitt en tragisk historie, men det endte jo godt. Ja, jeg har mange sånne tragiske historier med sykkelen, at det er et under jeg lever, det kan jeg godt si. Og de kommer til å skildre en av de neste bøkene, for det kunne vært hatt døden til følge. Men man skal ikke, nå er det morsomt man skal snakke, det er ikke det sørgelige. Men dette var tragikomisk, det der det, hvor alle folk stod og så på meg, når ikke kunne komme løs fra sykkelen. Jeg tror jeg skal lese i min tenårstid. Da var jeg nok så interessert i det som Johan Herman Wessel skrev. Og det, et eksempel på det er et dikt som jeg har kalt for Kjøpmann Grønn og Sønn. Og det skal jeg lese nå. Her i vår by bor Grønn, en ostehandler med sin sønn. Og denne sønn vi kan forstå i farens fotspor ville gå, og bakom disken stå og selge, men han fikk ikke lov å velge. For faren mente kort og godt at det var ei så gromt og flott, og han disken springer sønn. Nei, han skal kalles Pastor Grønn,
Jo, det skal han riktig det. Om noen år skal folk få se en stilig mann i prestekjolen forkynne ordet ifra stolen. Men gutten stakkar bar seg ille og sa til faren, søte snille, du vet så vel jeg heller ville bli handelsmann som deg, min far. Men denne slo i bord til svar, du skal bli prest og stå på stolen, og gutten måtte gå på skolen. Dog håpet brass for kjøpmann grønn, fortuna driver ofte gjønn, for gutten viste seg å være en dåre som ei kunne lære sin lekse i den lærde bogen. Til hver eksamen fikk han noen. Til slutt sa skolens rektor stopp, og fyren måtte gi det opp. Moralen blir med andre ord, vi går i Johan Wessels spor, men suppe på en spiker ei kan koke, langt mindre får man idioter kloke. Det var det. Ja, du har skrevet mange dikt òg. Ja, en del. Ja. Alvorlig, det er mer morsomt som dette, som du hørte, var tydelig inspirert ifra den gamle Wessel. Altså, i den første boken som jeg har tatt en del av disse humoreskene, der er det jo, jeg skal nevne noen eksempler der. Den ene heter Pusekatten, og det er det som går frem på første siden. Det er en pusekatt, den blir illustrert, den første. Og det var en historie som foregikk på julaften, da jeg skulle ta meg av en liten hjemløs pusekatt, og så kommer da denne som eier katten, og sier, det er jo min katt du har. Det endte på den måten. Den katten som han sa om at du går og tar livet av, den var hennes kjæreste eiendom. Så det er årsaken til den tegningen på forsiden. Så er det forskjellige små epister. Det er 11 øre, det er en episode fra Breiavatnet. Og radiokonsern lager skandale. Han ble innesperret, han skulle holde foredrag i radio, så kom han skulle sitte og lese i friluft på manuskriptet, og så viste seg at porten var stengt der på det området, så han ikke kom tidsnok, og de måtte sende musikk i stedet for. Og så var det da en historie fra byrået, hastverk, den er ganske artig, denne mannen som brukte en lang tid å forklare det, og han hadde travelt, han skulle reise, så han kunne, til slutt ble det ikke tid til å lage hele kopien som han hadde bedt om. Og så var det en underlig forelesning, den er jo artig, den har du sett på litt grann. Mm-hmm. Det var en mann som reiste rundt, han var forbryter, fortalte om sitt liv. Det gjorde han oppe på Samhold, i store lokale, avertert i avisen. Og der kom 30 mennesker, og den har gjengitt et ganske... Ja, du kunne ikke tenkt deg å lese den. Jo, det er ganske artig, så jeg skal prøve å lese noe av det i alle fall. Jeg skal gå rett lenger ned i... Ja. Det var et avtessement i Aftenbladet forleden som hadde denne ordlyden. Kom og hør. Den internasjonale bekjente reisende Victor Larsen Sand holder foredrag her i byen torsdag aften klokken 20.15 i Samholds store sal. Hans levnesløp i og utenom fengslene, så vel her i landet som i flere andre land, vil forklares på en gripende måte, samt de underlige opplevelser i hans liv. Ingen vil angre på besøket som er av de sjeldne. Entré 50 øre, alle velkommen. Jeg har bestandig en sans for det sensasjonelle, så det er i grunn litt av en tragedie at jeg var en ukjent størrelse for Dagbladet i den perioden av mitt liv da jeg ikke hadde sagt nei til et engasjement der i gården. Nå kan det være just det samme. Nok om det. Hva nevnte annonse angår, vil de nok være enige med meg i at det hele smakte litt av sensasjon. Og som jeg nettopp har gitt uttrykk for, er jeg ikke den som har Lars Lick og min nese forbi. Om lag 30 kvinner og menn, hvorav minst tredjeparten synlig påvirket av alkohol, har plassert seg på de primitive benkene i Samholdssal
da kveldens hårdere solde tre frem på podiet. Det er en litt liten, tykkfallen, skallet herremann, rolig i sine bevegelser, og helst skolynt å se til. Jeg sier sannheten så langt jeg formår, er de første ordene han, som kommer over leven hans. Om jeg lyver litt, så får det ikke hjelpe. Mer blir foreløpig ikke sagt. Han snur seg vekk og forsvinner inn i siderommet. Litt etter kommer han tilbake. Jeg har bronkitt, min ærede tilhører, og er så svak i stemmen at jeg håper dere holder kjeft mens jeg taler. Billettmannen som mangler av skillig på å være edru av. Men klokka er ikke 8:30 ennå. Jeg vet det, men gå du til ditt arbeid. Jeg bød det til publikum. Unnskyld. Fordragsholderen går atter inn i siderommet. Han blir imidlertid snart kalt ut igjen av en utålmodig tilhører og mottar smilende og bukkende forsamlingsapplaus. Han er selevant, lar det til. Har opptrådt for tusener av mennesker både i Sverige og Norge, forteller han. Her i byen talte han for 32 år siden. Det var i understøttelsens store sal, det sa han, alt stolt, alt vemodig. Jeg er født på en hei i Sand i 1869 og begynte min karriere som gjetergutt. Min skolegang var ikke rar. Vi hadde omgangsskole den gangen, sa vi. Som 14 års gammel gutt kom jeg til Stavanger, der jeg begynte i bakerlære hos Larsen på Holmen. Jeg tenkte den gangen ikke mer på forbrytelser enn de fleste av dere mine tilhørere gjør nå mens dere hører på meg. Men så kom jeg sammen med jøden Niklas Kassen og stjal. Jeg ble dømt til 45 dagers fengsel i celle nummer 13 på Lager. Det var vinteren 1884. Annen juledag skrev jeg i fengselet en sang som Alexander Kielland trykte gratis for meg. Sangen var ikke god, neida, men trykken var fin. I 1886 kom jeg til Kristiania. Her ble jeg snart hektet for tyveri. Der innsperringen dro jeg over grensen til Sverige, der jeg ble 4 år. En tid var jeg enda karusselleier. Ja da. Men så stjal jeg og kom i fengsel i Malmø i 3 måneder. Ni må unnskylde at jeg av og til bruker noen svenske ord, men jeg taler mye bra svensker. Kommer tilbake til Norge igjen ble jeg løytnant i Frelsesarmeen i Hønefoss. Men arméen var for streng for meg. Jeg ble sendt hjem, og her fikk jeg hyre med Cornelius Olsens båt, Hanna av Stavanger, som forliste. De ville sende meg til New York, men jeg ba om å få komme til London i stedet, og det fikk jeg. I London ble jeg satt i fengsel i 1889 for tyveri. Jeg tigger aldri, men stjeler hver gang det er nødvendig. Jeg kjenner at jeg er en skurk, en tyv, en svindler. Skulle jeg fortelle om alle skurkestrengene mine, ville det bli felt. Det er kjedelig å være på en slik bane som jeg. Men skjebnen skal Gud i himmelen skjenke oss. Jeg er ikke religiøs, ingen hykler, men jeg tror på Gud. En gang overnattet jeg i en løve på landet. Jeg hørte der en stemme som hvisket til meg fra høystakket. Gå til høyre. Jeg gikk til høyre, og unngikk der ved å falle ned i en åpen luke og bli drept. Det var Gud. Gud holder i tømmene. Han har holdt meg til kveld. Ja, jeg vet ikke om jeg kan fortsette, det er fristende, for det er jo veldig, veldig morsomt, men jeg tror vi må... spare litt, sånn at vi må kjøre noen selvhåk. Ja, så der får vi stanse med den. Men det hører med til... Så hadde du en festlig annonse om kalven. Ja, hvor står nå den henne, kalven nettopp her. Ja, det var... Før var det sånne omreisende... utstillinger av litt av hvert de tok med seg. Der var, ja, der har vi den om kalven. Der står følgende i den. Vi fikk sånne på gaten, sånne flyveblader. Mm. Der stod der. Den i aviserne omskrevne levende fødte kalv med 2 hoder, 6 ben, 2 ryggrader og 2 haler.
forløst av herr stats- og politidyrlege Hansson i Drammen. Født på Skjeldrum gård i skoger, forevises under markedet på Kjellands tom med karusellen. Det er nærheten der Lendlund er nå. Så der var det altså karusell, og så var det sånne ting som de viste frem for publikum. Det var det som ble kalt for Tivoli-tomten? De kalte det for Tivoli-tomten, for der var sirkuset, der var alltid... Det var en nok så vond plass, det var så mye sorpa der ute, og det var... Men sirkusene var... Teltene var ikke så store den gangen at de gikk innenfor den rammen som de kunne skaffe. Og så var det da karuseller, som de vet om fra i våre dager også. En ting også, dette med byrået som jeg delte, det har jeg offret nok så mye tid på, for der er det mye arter som henter opp gjennom tidene. Dette byrået drev jeg 42 år oppe ved Petrikirken, tvers over der. Og det er mange år siden jeg sluttet med det. Men det er enda de som ringer og tror jeg kan lage festsanger til dem, men det sluttet jeg når jeg var 67 år. Men det var disse annonsene du nevnte, som jeg kan ta med noen av. De fleste firmaene er gått inn, blant annet Marmburg har vi der. Marmburg står der. Han drev det store magasinet som nå er gått inn. Men Østervåg så litt sånn ut der på den tiden. Det var et garveri som var der ved siden av Marmburgs forretning. Og her er jo artig det, hvis det kommer med på skjermen, det er fra Stavanger biograf i gamle dager. Ja, det var den tiden som det var smørfabrikk i Stavanger, det var margarinfabrikk, de fikk ikke lov å kalle det for smørfabrikk, men det ble forbudt etter hvert, for det kunne forveksles med bondesmør. Det var en reklame fra de, og så var det en der ifra i Stavanger Preserving. Vi skal tilbake til byråene. Du fikk jo mange rare oppdrag der i forbindelse med kjedebrev blant annet. Ja, det var jo bare en liten ting, men det var jo ganske hektisk som jeg så på. Det så nettopp i avisen at nå hadde de tatt opp igjen. Det var noe som hele verden over det der, en smart måte å tjene penger på, trodde de. Dette at de betalte et bestemt beløp inn til den som stod foran på listen. Altså de sendte en oppgave med la oss si, 10 personer. Så ville det rykke opp etter hvert, sånn at den første fikk masse penger. Rente de med teoretisk, så skulle de få det. Men disse på slutten, de fikk jo overhovedet ingenting. Så hendte det en gang denne epidemien raste, at det kom masse folk inn og skulle ha avskrifter av denne, for de måtte gjengi alt det som stod i den. Og da fikk de, og jeg husker vi tok 40 år for å skaffe kopier av dette. Men det ble ikke så mye av det, men alle måneder drar, som du ser. Og denne kjeden begynte i håp om å skaffe deltakerne pen slump penger, som jeg fortalte. Ta 2 kopier av dette brev og gi dem personlig til 2 av deres venner. Under ingen omstendighet må de la noen få kopier uten selv å være vitne til at følgende instruksjoner blir utført av den personen i år rekker brevet. De trodde altså de skulle levere brevet personlig til et menneske og stolte, altså da var det riktig, men jeg hørte aldri om folk som fikk det. Men de regnte med det at de skulle komme øverst på 1024 lister, og så blir det strøket, og så fortsetter neste mann. Så var det denne historien som hendte. Jeg har selv ingen som helst sans for lotterier og andre av seriøse foretagene, så jeg hadde liten eller ingen tro på hele greien. Men det raket jo ikke meg, og voksne folk ville la seg bedra. Det eneste var jo at jo flere som gikk på limpinn,
jo flere ører fant veien til pengeskuffen din. Til slutt ble det ellers øvd slik press på meg at også jeg måtte ut med en femmer. Den ble, som foreskrevet var, sendt per postanvisning til en herr Pettersen i Torbjørn Råklovs gate. Selvsagt rykket de aldri så høyt opp på listen at jeg fikk to øre igjen. Utenom nevnte herr Pettersen vet jeg ikke om en sjel som tjente noe på svindelen. Derimot kjenner jeg til hundrevis som ofret forgjeves. Enkelte mistet helt fatningen. De la ned sitt arbeid for en tid og for byen rundt som forvirrede markmus for å samle troskyldige medspillere. Og det var nærmest en skam for den lovpriste hvite rase hvor mange tilsynelatende oppvakte personer som lo seg dåre. Men det hele virket så logisk. En måtte simpelthen gjøre forretning, enten en ville eller ei. En dag opplevde jeg noe urkomisk som kan få meg til å skrumle hver gang jeg tenker på det. En ellevill frøken i 60-årsalderen kom inn sammen med en ung niese. Hun fortsatte med lovtalene sine og fektet vilt med armene. Da skjedde katastrofen. Klask, sa det i det gebisset til frøken deiste i gulvet. Hun bøyde seg ned med lynets hurtighet, grep hangaren og puttet den behendig inn igjen på rette plass. Dette greide hverken niesen eller jeg å slå oss for. Vi satte i å le så hjertelig at ingen makt i verden kunne stanse oss. Det var ikke pent gjort, jeg innrømmer det villig, men vi mente selvsagt ikke noe vondt med det. Å være lattermild er nemlig ingen spøk. Hva ler dere av, spurte damen, og lo som hun ikke skjønte det kvekk. Av ingenting, svarte vi, og lo enda mer. I og for seg en bagatellhistorie, men det er gjerne slike som er med å forlenge livet. Men må ikke avslå hele boken, må jo ha litt igjen til julestiden. Ja, det er noe som er litt interessant med denne boken. Og det er disse historiene på Stavanger-dialekt. Det var nemlig i forrige århundreskiftet to morsomme skrivende kvinner inne i Kristiania. Den ene under pseudonymet fru Amalie Pettersen født Svanflygel. Den andre med dekknavnet Sphinx. Begge utgav gøyale populære bøker som jeg i min ungdom og mange med meg var svært begeistret for. Sistnevnte språklige navn var Edle Hartmann Skjøtt. Hun var født i 1862 i Larvik. Og dermed kom hun til å skrive på østlandsdialekt disse fornøyelige epistlene sine. Og nå har jeg funnet ut det. Ja, det fant jeg ut for lenge siden da jeg hentet i motoren og lese opp steder som var interessert i det. Da oversatte jeg til Stavanger-dialekt noen av disse epistlene. Og jeg kanskje skulle ta og lese Romansiales. Det er tre karer som får være med her. Det er Sjales, og det er han Cornelius, og så er det han som bare kalles for Gullungen. Ja, her skal dere få se gutten min, sier den stolte moren. Akkurat 5 måneder var han nå tirsdag så var. Og sett ikke guttungen alt beinet unna seg, tror dere. Og bare se nå hvordan han hypser på seg. Ja, det er en flink unge det. Men så spiser han så godt at rein som en voksen kar. Ja, dere vil ikke tro. Guttungen legger i seg 2 svære tallerkener med kålrotsuppe til middag. Og enda til kjøtt og poteter og pipparosos. Og han spiser fisk og han drikker kaffe. Han sitter nøye ikke med litt kaffe og langt ifra. Og sild dere, jøss, er ikke guttungen så galen etter sild at øynene han står stive som pinner på han om lørdagen når det er sild og grød. Og han fekter og maser med både armer og bein og synes ikke at han kan få det fort nok. Og flesk dere, han holder de tjukke fleskarbeidene så trofast i hånden som en kar. Og putt i bordet så fort at ja, det går vårt sett olje og lyn.
Ja, frisk, hans Janus. Han har aldri feilt så mye som bak på hånda mi. Ja, litt magersyke nå og da. Vet dere, det skal jo båten ha. Men det har ikke noe på seg, for det som skal ut, det må ut. Forkjøla hans Charles, for det om at han nyser. Vet dere ikke at det er de friskeste båtene de som nyser? Nei, Charles har vært friske, han helt fra han kom til vera, og det var enda til, ja, det var kanskje trug, så klein og liten han var den gangen. Ja, hun sa det jordmor, at det var rent et under at han levde. Men se på han nå, ja, da kan dere se hva maten kan gjøre. Han hadde det med for en tid siden, han var ikke god for til å spise. Men så begynte jeg å legge fatos på skjevene hans, og da skulle dere tro hvordan det gikk ned. Ja, han fikk ikke, han fikk en appetitt, guttungen. Og så får han bare nysilte melk, vet dere, og bryst ved siden av. Så han liker sannelig ikke noe nå. Nei, jeg har ikke visst av å ha det eneste rolige natt med han, jeg. Ja, han våkner jo klokka 4 om morgenen, det gjør han. Men han er så snill og ligger så still, at det knesser nesten ikke i han. Nå kan han bare få lov til å dra meg litt i håret da og da. Han tar et annet hårstrå om gangen, og så drar han til. Og det synes han er den beste moro han kan tenke seg til. Ja, Charles er min gutt det. Men hele natten sover han så han rent snorker. Og når han våkner litt grann, så bare putter tytten i moren på han. Ja, den tytten sin er han veldig glad i. Se bare hvordan han ler. Ja, han skjønner allting. Han er rent omframme, den pjokken. Han er mest som en gammel mann. Ja, du Charles, du er ikke noe glad i tytten din, er du vel? Skal mamma ta han ifra deg, kanskje, og gi han til den damen der borte? Nei. Det skal jeg slett ikke. Tytten er din til odeløyet. Hva var det jeg skulle ha sagt? Jo, nå skal dere høre. I forbindelse med tytten, så pleier jeg å tygge en kavring og blande den med litt sukker og legge den i litt en fine fylle og dyppe den i litt søde fløte og bare stikke den rett i moren på den. Og da roer han seg så godt at ja, Charles er min gutt, det. Se bare på den frua som går der borte med den vesle pynta pysen sin. Bare se hvor bleik og klein og tander han ser ut. Ja, fine folk, de svelter ungene sine mange ganger. De er så redde for å gi dem mat. Ja, jeg vet om en gromme frua som hadde en tulle, så det bare, så døde bare fordi at hun fikk for lite mat i seg. Ja, ikke det både synd og skam, dere folk som har flust opp med alle ting. Nei, de er rent så galne mange, men hva skal de leve av de stakkerne når de ikke får mat i seg? Maten er jo halve før, som de sier. Nei, ikke bytte jeg meg mitt gudlabaden imot han bleikfisen der. Nei, ikke om jeg fikk 1000 kroner på bordet. Nei, han Charles er min gutt. Han er gutten i røyken, han, og aldri er han redd for fremmene. Nei, da, det som skal være allting med han Charles. Ja, vi får jo bare håpe at folk stormer til bokhandelen og ja, kjøper denne boken til julepresanger. Ja, det får vi virkelig håpe. Og da så gullungen min, og som tyrannen, det er også det er en mann som ikke er noe særlig kvinnfolkvenn, for han skjeller de ut til beste person. Så det er litt av hvert, både på dialekt og på og for å se for alvor, men det er mer av spøk enn alvor i alle fall. Ja, det er det i alle fall, det kan jeg forsikre. Ja. Ja, vi kunne ha snakket om denne boken i timesvis, tror jeg. Men vi skal over til noe helt annet nå. Du har med deg en ledsager, og han skal du få lov å introdusere selv. Så jeg bare reiser meg av gårde. All right, så får vi se velkommen til ledsageren. God dag, ja.
Jeg kjenner jo deg fra tidligere, at du ser ikke ut som du er fra noen jærbu, og det er du ikke heller. Du er fra Ecuador, men du har bodd på Jæren i mange år nå. Ja. En norsk statsborger og gifte meg en norsk, holdt på å si bondejenta, men du er ikke akkurat bondejenta heller, men du bor på Bryne. Ja. Ja, der har dere nå kjøpt hus til og med. Og han har med seg gitar og drakt, sånn at han ser ut som en sånn innfødte fra Ecuador. Ja. Jeg har hatt han en gang med før på et radioprogram, så jeg kjenner han jo, og var til og med toastmaster i hans bryllup for noen år siden. Så jeg kjenner han jo godt sånn. Og du heter? Andrés Cosme Cedeño. Ja. Andrés Cosme Cedeño heter han, og det heter han i Norge også. Ja, Andreas eller Andrés. Ja, det blir Andrés heter han på utenlands, men Andreas er det vel på Jæren. Og han er kjent på Jæren, han synger både her og der, og har til og med spilt på fjernsyn i Ecuador. Og der har han familien sin. Jeg tenkte i grunn vi skulle lage en historie en gang om deg, fortalt om din barndom og sånn. Og det var litt av hvert i barndom du kunne fortelle om. Men det skal han ikke gjøre nå. Han skal gi en prøve på disse latinamerikanske sangene sine. Og jeg må nesten si det selv. Du har en gang lagt til og med en sang som du har tilegnet meg. Ja. Komponert selv. Vil du begynne med den, eller skal vi begynne med en annen? Ja, den kan vi ta litt senere. Ja, litt senere, ja, forlåelse. Jeg kan nå tenke jeg skulle ta en sang fra Mexico, så er kjendis her også. Ja. Den heter Cielito Lindo. Ja. Es el lunar que tiene cielito lindo junto a la boca. No se lo des a nadie, cielito lindo que a mí me toca. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. La Sierra Morena, cielito lindo, vienen bajando un par de ojitos negros, cielito lindos de contrabando. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo los corazones. Ay, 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 canta y no llores, porque cantando se alegran, cielito lindo, los corazones. Nå skulle det klappt. Det er bare en som kan klappe her. Ja, altså, jeg synes rett og slett du skulle ta en til. Jeg tror det kunne være kjekt hvis du har en som du kunne ta. Ja. Den sangen heter Maria Isabel. La playa estaba desierta, mar bañaba tu piel, cantando con mi guitarra para ti, María Isabel. La playa estaba desierta, el mar bañaba tu piel, cantando con mi guitarra para ti, María Isabel. Coge tu sombrero y póntelo, vamos a la playa, calienta el sol. Coge tu sombrero y póntelo, vamos
vamos a la playa, calienta el sol. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. La arena escribí tu nombre y luego yo lo borré para que nadie pisara tu nombre, María Isabel. La arena escribí tu nombre y luego yo lo borré para que nadie pisara tu nombre, María Isabel. Coge tu sombrero y póntelo. Vamos a la playa, calienta el sol. Coge tu sombrero y póntelo. Vamos a la playa, calienta el sol. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. La luna fue caminando junto a las olas del mar. Tenías celos de tus ojos y tu forma de mirar. Fue caminando junto a las olas del mar. Tenía celos de tus ojos y tu forma de mirar. Coge tu sombrero y póntelo. Vamos a la playa, calienta el sol. Coge tu sombrero y póntelo. Vamos a ya calienta el sol. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri, poropopo. Chibiribiri. Ja, vi sier mange takk for den forestillingen. Vi skal nå foreta et eksperiment. Vi skal selge denne boken. Et begrenset antall. Og valgfritt så får du en av disse tidligere utgivelsene. Fortell litt om de. Ja, den ene er jo i hvert fall noe spennende. Det skal være en grøsson ene der. Det heter to repriser. De har jo tidligere vært trygt, men de er litt lange. For så vidt den ene er, den der siste man setter slutsteg, den er faktisk bygget på forhold som ikke er så langt ifra oss selv her i Stavanger. Men det er jo kamuflert nok så mye. Men vi skulle visst mange. Men det har ingenting med min familie å gjøre. Det står jeg, altså, men det er ikke det. Men det er jo forordet at den første, den vil jeg ikke garantere for at jeg ikke har noe med som har opplevd. Og den andre, den er jo også, det er folk og forhold i gamle Stavanger. Og det handler om alle mulige ting, du ser dessverre lange, med gamle Stavanger-minner og jul i Stavanger for 125 år siden, og om borgervevningen og gatebelysning i gamle dager, og postvesen i Stavanger i gamle dager, og de gamle kinematografene. Altså, jeg kunne jo fortsette her nå i det uendelige. Så det er en masse ting der som de kostet i butikk, kostet 69 kroner, og nå får de altså den med på kjøpet hvis de kjøper den nye boken. Og den andre, det har jeg allerede nevnt. Enn de to repriser. Og hva må du betale for boken? Ja, altså rundt 160 kroner
Boken koster i butikken 167, og det er underkalkulert. Fordi at det er ikke min oppgave å gjøre business på det. Og det som kom inn med det ved salg av den, det går til skulpturene. Fortsatt skulpturer, som er min hobby. Mm. Og min oppgave i livet er å skaffe Stavanger mer av, enn om det er noen sånne snobber som gjerne vil ha andre former for skulpturer, så tror jeg ikke de har befolkningen med seg på det. Vi har jo vist to programmer om avdukning av skulpturer, og ja, de har vært veldig populære programmer og populære skulpturer. Og folk liker de skulpturene. La oss si 95% av folket liker det. Om det er 5% som vil ha noen halsbrekkende, så får det være opp til de. Men de vil ikke ha morsomme skulpturer, de vil ikke ha barnevennlige skulpturer, men de vil ha noen sånne av disse her hypermoderne. Ja. Som ikke folk liker. Abstrakte. Nå fikk jeg si det også, hvis jeg kan sende det ut. Vi tar sjansen på det. Men som sagt altså, hvis du kommer her til RTV, eller ringer oss mellom 10 og 16, så får du boken 7 kroner billigere. Du får den for 160, og du kan velge en av disse to tidligere utgivelsene gratis på kjøpet. Det er begrenset antall, så det lønner seg å være raskt ute. Jeg vil gjerne forknytte til det at jeg har sagt at 50 kroner av hver bok skal gå til ETV for den glimrende oppgave de har. Det er symbolsk, det er ikke noen svær kapital av det, men allikevel så er det en støtte. Det er støtte altså, å få boken ut, det er godt. Støtte skulpturene, og det er støtte ETV-selskapet. Som ikke har de svære inntektene for øvrig. Så det vil jeg anbefale veldig. Men det, vi må være glad med å ha det i Stavanger. Og bare ønske at det skal gå videre bra. Jeg sier mange takk for det. Ja. Og som sagt da, så ønsker du å kjøpe boken for 160 kroner. Og med en av disse to bøkene på kjøp, så tar du kontakt med oss her på RTV. Hverdager mellom 10 og 16. Vi holder til i Nedre Blåsenborg 3, midt i Stavanger sentrum, eller du kan ringe oss på telefon 51 89 31 63. Og da sier jeg hjertelig takk til Grotfjord Borghammer, som tok seg tid til å komme og besøke. Det var bare kjekt. Men jeg har travelt. Jeg har mye som skal gjøres, og det er sånn med dere også. Men dette var jo bare hyggelig og avslappende på sett og vis. Det er gjort mulig av TK Verneland & Sønner AS. Velkommen til Madlatorvet, med 25 butikker under samme tak. Passe stort. Godt vareutvalg og gode priser. God parkering. Trivelig personale. Kvalitet og god service. Matåpent helt til 22. Randaberg Trelast har distriktets største utvalg i panel og pakett. Det er alltid gode tilbud på det store utvalget av byggevarer. Store parkeringsplass og gratis utlån av tilhengere i flere størrelser. Du finner oss på Randabergveien 306. På den samme adressen så finner du Randaberg Elektro og Randaberg VVS. Byens rimeligste videoutleie. Kun kroner 15 per film, også nyheter. Metro, radio og TV. Verksgade 15. Nærmeste nabo til Landsbanken. Kun kroner 15 per film. Det er ikke uten grunn at Hyundai på bare 3 år har feid forbi 14 kjente bilmerker. Nå lanserer vi Hyundai Accent, en moderne og sikker familiebil med tekniske løsninger og du ikke forventer til den prisen.
Autogården finner du i Hillevågsveien 101. Til Kverneland og Sønner AS leverer elektrotaljer produsert på jern, samt traversystemer og svingkraner. Kverneland og Sønner AS, din lokale produsent og leverandør. Kontakt oss på telefon 51 48 77 22 og spør etter Tønnes Helge. Visste du for øvrig at Til Kverneland og Sønner AS er det eneste firma i Norge som produserer elektrotaljer? For nærmere opplysninger, ring telefonen 51 48 77 22 og spør etter Tønnes Helge. TV er gjort mulig av Til Kverneland og Sønner AS.